Og Guro Skillingstad kan gjøre seg klar. Vær så god, Håvard. Vyrde landsmøte. Har du et lokale i de kommune som har stått tom i all evighet? Kjenner du noen som har funnet en tom leilighet som har vært midt i blinken for deg, men de har ikke nok penger til å betale for leia, så de fortsetter å bare stå der, tom? Vet du om en grunn der som vandrer gatelangs og sikler etter næringslokaler som blir ulovlig okkupert av hybelkaninene, og som ellers ikke blir brukt? Er det unge utvandrere som stender utenfor kommunegrensa di og stirrer inn med lengsel, og vil så utrolig gale flytte tilbake, men boligprisene er rett og slett for høye? Om du har svart nei på alle disse spørsmålene, så vil jeg be om unnskyldning for forstyrrelsen, og du kan gjerne spille Candy Crush igjen. Det går helt greit. Svarer du derimot ja på noen av disse spørsmålene, så kan eiendomsskatt være noe for deg. Oslo, Bergen, Tromsø, Ålesund og mange andre byer er området med den høyeste og stødigeste boligprisveksten år etter år. Det er velkjent at i Norge så er det enormt lønnsomt å spekulere i eiendom, og noen plasser i landet så er dette bikket over og blitt et problem. Heldigvis er et problem bare en mulighet i forklening. For her kommer genistreken. Venstre bør gå til valg på å nasjonalisere eiendomsskatten, og at hver eneste krone som blir hentet inn i eiendomsskatt gir en krone i rabatt i inntektsskatt i form av bunnfradrag. Om dette høres kjent ut, så er dette funnet til Scheel-utvalget sin rapport, som ble lagt frem 2. desember 2014. Jeg vil at samtidig som vi skviser bolighaier til å gi eiendommene sine til noen som vil ha dem og vil bruke dem, så bør Venstre sørge for at vanlige folk får beholde mer av lønna si. Mer penger å bruke hos de nyoppstartede gründerbedriftene, mer penger en kan sette av til sin første bolig eller til å starte sin egen bedrift, mer penger for å få hverdagen til å gå rundt. Mer skatt på eiendom og mindre skatt på inntekt er grunnleggende liberalt og grunnleggende venstrepolitikk. Takk for meg. Takk skal du ha, Håvard. Da er neste taler Guro Holm Skillingstad, og hun er vara for André Skjelstad på Stortinget.